President, NRK skal i utgangspunktet være en reklamefri kanal. Riktig nok dette forbudet myket på enkelte punkter, men hovedgrepet det står fast. Begrunnelsen for dette til dels ønske om en reklamefri zone, og dels basert på erkjennelsen av at det norske reklamemarkedet begrenset, og at det derfor bør reserveres til kommersielle aktørene vi ønsker skal konkurrere med NRK. Overgangen til ny teknologi og utviklingen av nye digitale plattformer representerer store utfordringer for mediebedrifter. Utviklingskostnader, dramatisk mye tøffere kamp om annonsekronene og sterkt endrede brukervaner utfordrer i dag mediemangfoldet som vi har kjent det frem til nå. Disse utfordringene ble særlig synlige da finanskrisen førte til svikt i annonseringen. Selv om bedre tider i noen grad kompenserer for dette, det liten tvil om at hele bransjen over tid står overfor svært krevende omstillingsprosesser. Et av unntakene NRK har for annonsering annonsering på nett. I kjølvannet av finanskrisen ble det tydelig at NRK på nett, som i kraft av sin offentlige finansiering, var mindre utsatt enn konkurrentene. Ja, det sto frem som en potensiell farlig konkurrent til de private aktørene. Konvergensen på medieområdet tilsier at vi må forvente at stadig mer av mediehverdagen vil bli å forstå som nettbasert. Argumentene for reklameforbudet på vanlige TV-sendinger vil derfor i stadig sterkere grad også gjøre seg gjeldende for den nettbaserte formidlingen. Høyre mener derfor det nødvendig å se på reklamereglene på nytt, med sikte på at også NRK på nett skal være reklamefri. Det viktig, å legge denne føringen nå, mens vi relativt tidlig i utviklingen, og nettannonsering ikke representerer veldig store beløp for NRK. Ut fra det vi vet, snakker vi om lag 15–20 millioner det siste året. NRK selv har heldigvis forstått dette, og derfor på eget initiativ stanset reklamesalget på nettet. Det mener Høyre et klokt trekk, som over tid vil styrke legitimiteten til NRKs offentlige finansiering. Høyre mener imidlertid det naturlig at prinsippet om reklamefrihet knesettes i regelverket også for nettutgaven. Dette en del av de rammebetingelsene det ligger til eier å fastsette, og ikke en frivillig praksis NRKs styre til enhver tid selv velger. Prinsippet om reklamefrihet bør ligge fast på NRKs digitale formidlinger generelt. I den utviklingen vi nå inne i, bør dette prinsippet fastsettes på et overordnet plan, nemlig i regelverket. Vi opprettholder derfor forslaget om at regjeringen må bidra til at slike regelendringer skjer.